I denne episoden skal jeg gå gjennom læreplanmålene, si i hvilke episoder jeg dekker hvert læreplanmål, og si litt om hvordan jeg tolker læreplanmålene. Jeg skulle gjerne hatt en lenke til alle episodene, men man kan bare ha 5 lenker underveis i en YouTube-video. Så her en lenke til spillelisten med alle videoene, så kommer det noen lenker til underveis. Teksten i læreplanmålene screenshots fra Utdanningsdirektoratets nettsider, og jeg har tatt med en lenke i beskrivelsen hvor du selv kan finne dem. Med det, la oss komme i gang. Tall og algebra. Gjøre overslag over svar, regne praktiske oppgaver med og uten digitale verktøy, presentere resultatene og vurdere hvor rimelige de er. Dette et veldig generelt læreplanmål som dekkes i mange episoder sammen med andre mål. Utenom det med overslag som jeg går inn på i episode 10. Jeg innser at jeg ikke har snakket mye om å vurdere hvor rimelige resultatene er, utenom akkurat i overslagsepisoden om å avgjøre hvor gode overslag er. Så la oss snakke litt om å vurdere rimeligheten. I mange tilfeller er resultatene helt eksakte. For eksempel når vi regner med merverdiavgiften til en vare, eller regner på rentene til boliglån. Men i noen praktiske eksempler gjør man målinger først, og målinger aldri 100% nøyaktige. La oss for eksempel si at oppgaven at en bedrift har gjort en markedsundersøkelse for å komme fram til en formel, og du skal bruke formelen til å finne forskjellige ting. Når man gjør en undersøkelse, som regel resultatene ganske spredt, og man får et dataprogram til å regne ut den funksjonen som passer best. Men den stemmer ikke perfekt med virkeligheten, og du vet ikke hvor god jobb bedriften gjorde i undersøkelsen. Hvis funksjonen ikke nøyaktig, og du for eksempel skal finne toppunktet, så blir ikke det helt nøyaktig heller. Generelt om du får spørsmål om dette, bør du spørre deg selv. Utgangspunktet i oppgaven basert på målinger, og har de målt noe som lett å måle nøyaktig? Jo mer nøyaktig målingene jo mer nøyaktig vil svaren komme fram til være. Om oppgaven geometri, så det gjerne lett å gjøre målinger med liten feil, mens man med markedsundersøkelser må regne med at feilen større. Hvis det en unøyaktig målmetode, og du bes om å vurdere den, det ofte lurt å si at svaret funnet et cirkatall, og hvor nøyaktig det kommer an på hvor nøyaktige de opprinnelige målingene var. La oss komme oss videre. Tolke, bearbeide, vurdere og diskutere det matematiske innholdet i skriftlige, muntlige og grafiske framstillinger. Dette igjen noe jeg ikke har fokusert noe særlig på i løpet av serien. Tolkning av grafiske fremstillinger går inn sammen med andre læreplanmål i noen videoer, men det andre tenker jeg fungerer bedre som oppgaver i klassen der man diskuterer med medelever enn i videoer som denne. Forenkle flerledda uttrykk og løse ligninger av første grad og enkle potensligninger. Med forenkle flerleddede uttrykk mener de denne typen algebra uttrykk, som jeg dekker i de to første episodene. Ligninger av første grad betyr ligninger der x ikke opphøyd i et tall eller tatt roten av. Dette tema i episode 3 og 4. Med enkle potensligninger tror jeg de mener polynomer der vi bare har én potens av x, ikke flere x-ledd opphøyd i ulike tall. Enkle potensligninger dekkes i episode 5. Tolke og bruke formler som gjelder i dagligliv og yrkesliv. Litt vagt læreplanmål og usikker om de tenker på noen spesielle formler, men jeg dekker i hvert fall formler i episode 6 og 7. Og det dukker opp formler i mange andre temaer senere. Forhåpentligvis har jeg vært flink til å finne dagligdagse og yrkesrelaterte eksempler. Regne med forhold, prosent, prosentfaktor og vekstfaktor. Ganske greit mål å tolke. Dekker disse tingene i episode 11-14, og flere eksempler i økonomi krever bruk av prosentregning. Behandler proporsjonale og omvendt proporsjonale størrelser i praktiske sammenhenger. Episode 8 og 9 handler spesifikt om hvordan man behandler proporsjonale og omvendt proporsjonale størrelser. Mange praktiske eksempler kommer underveis i episoder om andre temaer. Geometri. Bruke og grunngi bruknavn, formlighet, målestokk og Pythagoras' setning til beregninger og praktisk arbeid. Denne serien har ikke fokusert så mye på praktisk arbeid, som nok igjen fungerer bedre i klasserommet,
men bruk av disse i beregninger er i hvert fall dekket i episode 22 om Pythagoras, episode 23 om formlighet og episode 8 om forhold og proporsjonalitet, som inkluderer målestokk. Løse problemer som gjelder lengde, vinkel, areal og volum. Lengdeoppgaver bruker gjerne Pythagoras og formlighet, samt omkrets, som en del av episode 24. Vinkler først og fremst involvert når man skal vise at figurer formlike. Areal dekkes i episode 24 og 25, samt overflateareal i episode 29, mens volum dekkes i episode 26-28. Regne med ulike måleenheter, bruke ulike måleredskaper, vurdere hvilke måleredskaper som formålsmessige, og hvor usikre målingene Mye av dette praktisk arbeid. En ting som viktig når det gjelder måleenheter, å kunne gjøre om på dem for å få dem til å stemme overens. Dette en viktig del av episode 6, og jeg bruker det også en del i eksemplene i geometriepisodene. I tillegg blir det en god del av det i episodene der jeg går gjennom tidligere eksamensett. Det siste læreplanmålet i geometri igjen mer rettet mot praktisk arbeid og Tolke, lage og bruke skisser og arbeidstegninger på problemstillinger fra kultur og yrkesliv og presentere og grunngi løsninger. Sannsynlighet. Lage eksempler og simuleringer av tilfeldige hendelser og gjøre rede for begrepet sannsynlighet. Sannsynlighet handler om hvor stor sjansen for at noe skjer, som vi finner ved å se på hvor ofte det skjer. Jeg synes også de generelle reglene jeg bruker i episode 34 viktig for å forklare hva sannsynlighet i matematikk. Jeg har ikke gått inn på hvordan en kan lage eksempler og simuleringer, men du kan sikkert lage eksempler på tilfeldige hendelser utifra alle eksemplene vi har tatt med i episode 34-36. Simulering av tilfeldige hendelser å få en datamaskin til å trekke tilfeldig for deg, og høre litt mer til praktisk arbeid. Selv bruker jeg ofte nettsiden random.org til å gjøre simuleringer. Beregne sannsynlighet ved å telle opp gunstige og mulige utfall, systematisere opptellinger ved hjelp av krysstabeller, Venn-diagram og valgtre, og bruke addisjonssetningen og produksjonssetningen i praktiske sammenhenger. Her de fire sannsynlighetsepisodene. Gunstige del på mulige brukes hele tiden. Jeg innser at jeg ikke har brukt Venn-diagram i noen av episodene, men bruker det i eksamensettepisodene. Venn-diagram i prinsippet en annen form for krysstabell, og jeg synes krysstabell som oftest mer oversiktlige. Krysstabell brukes i episode 37. Jeg har ikke nevnt produksjonssetningen eller addisjonssetningen med navn, for jeg ikke så stor fan av dem. Produktsetningen kan skrives P, A og B, lik P, A gange P, B, men jeg foretrekker å oppsummere den med ord. Nemlig at når det flere forsøk, og det to ting som begge skal skje, eller flere ting som alle skal skje, så finner man den samlede sannsynligheten ved å gange sammen sannsynligheten på hvert forsøk. Dette spesielt viktig i episode 35. Addisjonsregelen kan skrives P, A eller B, lik P, A pluss P, B. Som jeg muntlig vil oppsummere med at hvis to eller flere hendelser ikke kan skje samtidig, så finner du sannsynligheten for at en av dem skjer ved å legge sammen sannsynligheten for hver av dem. Dette spesielt relevant i episode 36. Funksjoner. Gjøre rede for begrepet linjær vekst, vise gangen i slik vekst og bruke dette i praktiske eksempler og digitalt. Episode 31 og 32 handler om dette. For flere praktiske eksempler så dukker det opp en del i eksamensettene. Overføre mellom ulike representasjoner av funksjoner. Med forskjellige representasjoner så tenker vi spesielt på grafer, tabeller og funksjonsuttrykk, som nevnt i episode 30. I NP det først og fremst for lineære ligninger at vi gjør om til andre representasjoner, og det først og fremst i andre halvdel av episode 31 at jeg snakker om dette. Undersøke funksjoner som beskriver praktiske situasjoner ved å fastsette nullpunkt, ekstremalpunkt og skjæringspunkt og tolke den praktiske verdien av resultatene. Her har vi først og fremst sett på polynomer og hvordan man kan finne disse punktene digitalt, som dekkes i episode 33.
Der nevner jeg også hvorfor disse størrelsene kan ha praktisk verdi. Når det gjelder skjæring, så også skjæring mellom lineære funksjoner relevant, som dekkes i episode 32. Økonomi. Gjør rede for å regne med prisindeks, kroneverdi, reallønn og nominell lønn, og beregne inntekter, skatt og avgift. Prisindeks dekkes i episode 16. I episode 17 snakker jeg om hvordan kroneverdi er knyttet til konsumprisindeks, samt hva reallønn og nominell lønn er, mens episode 18 handler om beregning av skatt. Beregning av inntekt er i episode 15. Med avgifter er det mest relevant å se på merverdiavgiften, som dekkes allerede i episode 13 om prosentregning i praksis. Vurdere forbruk og bruk av kredittkort, og sette opp budsjett og regnskap ved hjelp av regneark. Kredittkort dekkes i episode 20, og budsjett og regnskap i episode 21. Undersøke og vurdere ulike former for lån og sparing. Lån dekkes i episode 19, men sparing ikke dekkes mye. Det inngår bare i et eksempel i episode 13 om prosentregning i praksis. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.